Kafé Mea på Andenes har fått navnet sitt etter en av de verste vinterstormene på begynnelsen av 1800-tallet. Vi har blitt med på besøk dit en tur. Oldemora, eller tippoldemora til han Daniel som eier bygget. Hun syntes så synd i de stakkars fiskerne som gikk rundt og frøs i våte klær og alt mulig, så hun åpnet en del av stua si. Og inviterte inn fiskerne, og hun tørka klær for dem, hun kokte kaffe til dem, hun smurte matpakke til dem, hun satt hele med å strikke lester til dem. Og da var det en fisker som sa at nei, nå sikter vi oss inn på Mea på land. Og sånn oppstod navnet Café Mea. Så kommer han tilbake igjen på torsdagen og takket for i går og synes det var så trivelig han hadde pratet med så mye folk. Og tror du jammen ikke man kom tilbake på fredagen, så sier han det, vet du det, nå er jeg akkurat som en stamgjest, nå kjenner jeg alle som er her. Aldri vært her før? Aldri vært her før, men plutselig var han blitt kjent med alle, han var blitt invitert på nachspiel, og det var ikke måte på, så da har vi fått oss en ny venn. Så der står han på gamle bjerker, rett nede i fjæra her, ved siden av noen øvann, klokka blir 1:15.